Hei og folkens, og velkommen tilbake til en ny episode til spillet Ori and the Will of the Wisps. For episode utforsker litt mer, funnet et kart hvor jeg muligens kan se veien til god. Og jeg er nå her da, så er det bare å gå videre opp her. Nei, opp her egentlig, men jeg har lyst til å se hva som er her inne først. Åndeløpet start. Ok, det er sånn, ja, det der er kvast, sånn reis av et eller annet slag. Det er nysgjerrig på. Kom at meg, bro! Kom at meg, bro! Ok, det var litt taggende for meg. Ok, hva er det der? Mer helse. Det er ikke noe greit å ha. Og det her er underløpet. Nå er jeg nysgjerrig på hva dette er for noe. Skal jeg se på hvordan det er? Jeg må se her. Ok. Enten så løper jeg med noe nå. Altså går det på tid. Ok. Du går for fort. Han er for kjapp. Men fullført i hvert fall. Jeg har lyst til å prøve igjen. Jeg er i hvert fall nærmere nå i hvert fall. Prøver igjen. Jeg gjorde litt til, men det gikk. Og jeg fikk en fin sum også da. Nice. Jeg må si nice. Det er en del trials enn error, skal jeg si deg, men det gikk. Det er noe nedi her under vannet. Men vannet er ikke trygt å være, skal jeg si deg. Jeg må skvatte litt til det. Har du noe å si? Skal tilbake til her. Trippel og pop 2 ganger i luften før du lander. Jeg har faktisk lyst til å spare på denne trippelhoppen. Jeg har 600 unna. Se, det er en sånn dør her. Og en save space på andre siden. Har du noe mer å si? Hørte at du så spøkelsene? Det finnes andre sånne spøkelser både her og der. Med litt kjappere bein vil jeg ha løpt om kapp med alle sammen. Ja, det har vært noe å si da. Så absolutt. Se, det er noe inne her. Mystisk. Prøv herfra. Opp. Ja. Ok. Men åpne opp den da, men åpne opp... Ikke sikker. Ok, det er opp. Vent, det bare så sånn ut at den ikke var. Ja. Nå er det i hvert fall spill save her nå. Tenker vi egentlig bare gå videre da. Sånn jeg skal da veien. Jeg har lyst til å se det her først. Hvis jeg kan. Den ser ut til å være stengt, så... Så vi bare går fremover, men yes. Wow, i alle dager var det. Hjelp! Wow! Jeg roter veldig her nå. Alle dager. Jeg vet det, jeg ikke skal treffe foran, jeg skal treffe bakpå. Her blir jeg litt utenfor noe til å si deg. Hammeren er god. Hammeren er god å ha. Se hvor litt liv jeg har, mann! there's loads of long turn out then. Och smackar i bakan. Au. Jag trodde jag skulle klara det. Jag begynner på med adressen på dette her. Å nei, ikke helt. Det her går ikke bra, du. Det her går ikke bra. Åh. Det her blir vanskelig. Det er litt bedre kontroll enn å følge deg. Skal vi skåre? Tebis got side. No. I never thought it was about to lift. Look. Oh, good chance on over. Ha. Åh, det tok bare en del forsøk altså, de gjorde det altså. Åh, gud må det. Takk, takk venner. Det ser jeg, jeg tror ikke jeg kan komme inn der, men jeg ser noe her. En åndelys som jeg kan komme til den. Ja, det er åpenbart det trenger noe. Du lagde en vei ned til meg. Tusen takk. Gå ned. Vekk, jeg vil ikke ha meg litt inne. Jeg tror ikke jeg kan komme til da. Spør fortsatt ned der. Muligens jeg har en mistanke at jeg kan få den fra dette treet her også. La oss se. Bra spark. Hold inn all bil, nærheten av lykter og prosjektiler, alle finer og sikt for å fyke og gåre. Ja. Ja. Det stemte i alle fall. Det er den. Ui. Da vet jeg hva jeg skal gjøre her. Nice. Du åpner den døren her, sikkert. Herlig. Ui, det har hjulpet meg i alle fall. Det er min venn. Og jeg gir meg mer helse da. Det er noe mer enn det. Ok, da går vi igjen dypere. En plass her. Mystisk, mystisk. Alle dager er dette som en krabbe av en slag. Her. Til denne. En nytt underskår. Splitt. Skudd fra ånebyen deler seg nå i mindre prosjektiler. Skudd fra ånebyen deler seg i 3 korte skudd som påfører 50% skade hver. Jeg liker de egenskapene jeg har her oppe. Jeg har ikke lyst til å starte de. Skal vi være en vei ned her. Den er stengt, vil jeg. Det virker sånn i alle fall. Da er det bare å komme oss videre her da. Videre opp. Jeg har også lyst til å se her grøyene der. Sånn. Fullført energi, den maksimale energien blir økt. Jeg har lyst til å gå opp til den her altså, faktisk. Skal vi inn til stilleskogen altså? Ok. Musikk er borte, er det noe? and the Will. Mystisk gjerard, kanskje? Vannekoker. Why? En ånd i myra mi? Så moken hadde rett likevel, jeg ville tro det. Men det er så lenge siden. Jeg er Golo. Du er velkommen til myra mi, lille venn. Moken sier at du leter etter vennen din, en uglerunge, valgt langt til øst. Ok, det er det. Den lange reise virker som. Stille skogen har vennen, da. Det ser ut som et egg. Og et egg som klekker. Eggene skjærer i. Hva det er? Der øglene ikke lenger finnes. Det var ekkelt. En gang førte vannet bak meg dit, men nå er vannet råttent og ugjennomtrengelig. Det finnes midlertidig en vei. Kilden til vest står en stor vannmølle i ro. Jeg kjenner til den. Jeg må tilbake da, altså. Hvis du kan sette hjulene i bevegelse, vil igjen renne rent vann. Herlig. Jeg skulle gjerne blitt med deg, men mokene trenger meg. Men jeg kan gi deg noe. Hva kan du gi meg? Et fragment av det urgamle lyset, som en gang ga lys til dette stedet. Måtte stemmen dans leder deg gjennom dette farlige stedet. Jeg er skogens stemme. Man kan sikkert en sånn slag. Det er lenge siden jeg sist jeg forlot myra. Jeg skal gjøre mitt beste. Sammenskifte. Kilden trenger vår hjelp. Hei, ja. Gå til kilden og lær vannet der å renne igjennom. Ok, der er vannmøllen altså. Skogens stemme, maks nivået for liv og energi er hevet. Dragkveld ført. Litt oppe, får møllen i gang igjen. Har du mer å si? Kildemøllen står i ro, de store hjulene er ubevegelige. Et eller annet. Bøgg. Jeg må trykke. Finn og løs problemet slik at vannet igjen kan strømme. Men det er noe mer enn her. Hvorfor går det vekk? Selv om jeg skal egentlig når jeg var igjen. Men her er mørkt. Vi kan ikke fiske. Vi kan ikke svømme. Dårlig vann. Trist vann. Møllen er stille. Det er derfor vannet er så rolig. For å komme ned der som jeg kunne svømme. For å kunne svømme i dette vannet, så må jeg få rense det opp, virker som jeg kommer. Dette blir bare mer og mer spennende, altså. Jeg synes det er greit sted å slutte videoen her på. Jeg kommer til å fortsette i alle fall. Jeg har lyst til å fortsette i alle fall. Så hvis det er en ny til kanalen, må du selvfølgelig abonnere. Del om vannet, så trykk på tommel opp. Det har satt noen som pris på. Så til neste gang, folkens, så snakkes med dem. Hei ho! Yo, listen up. Here's a story about a